vi se. Nå kan det avgjøres. Nå kan det avgjøres. Ole Einar er langt ute. Og så ser Ole Einar. Og prøver å komme forbi. Men Rafael, nå må du spille tid, Ole Einar. Nei, han... Kan vi se på? Han er så er det en 90 grader høyre. 90 grader høyre. Han er god, han er på inneren. Sven er fortsatt, og så kommer Ole Einar! Opp på siden av Sven Fischer. Og så er forbi. Han har inneren. Ole Einar er inneren. Ikke noe hekting nå da. Rafael prøver seg også. Men Ole Einar er foran. Og hør på stemningen dere. Og så kommer Rafael! Han er litt foran. Hvem er først over? Det må bli fotofinish. Hvem er først over? Det var helt nytt. Har dere sett på maken? Ole Einar mener selv han er foran. Ja, det er... Det er fortsatt foran. Her. Ja, det, det kommer opp. Det er Ole Einar. Ole Einar vant med 1,14 millimeter. Er det dødt? Kanskje er det dødt. Det står på her på en monitor jeg har at det er et tidel, men det er bare tull som dere ser her. Jeg tror ikke Ola er først. Tror du ikke? Nei, jeg tror det kan være likt, men jeg tror ikke Ola er først. Men vi kan vel si at enten er Ola eller så er det dødt. Ja, det tror jeg er ikke.